Kiesewetter fra Tyskland neste hopper, 88 meter I prøveomgangen. Gasly leder altså med 107 meter foran Kotin, Nicola Vettori. Også med Boklöv-stilen med en gang over hoppet, han gjør en fin avslutning, Kiesewetter, og en respektabel lengde det for tyskeren. Gasly hadde, som vi husker, 88 og en halv meter. Og Kiesewetter får 86 og en halv meter, samme som Kotin. Men greier vel ikke å gå inn på annen plass, går på fjerde med 99,4 poeng. Og den norske dommeren gir 14 for dette hoppet. Nedover her kjører Stefan Sund fra Schweiz, krafthopperen med Boklöv-stilen. Får til et bra hopp igjen, men den norske dommeren Nils Livland fra Svene har jo trukket sammen med de andre veldig mye for denne spriken og mangel på avslutning. Og Stefan Sund får 85 og en halv meter. Men vi vil hamne litt ned på lista da, med de stilkarakterene han får. Ja, det blir tredjeplass med 102,3 poeng. Jevn dømming rundt 16,5 og 16.